Skal du ha en sted? Bitt om asyl, det er sannes på en sted. Mange drømme, så kom det opp noen med. Da har man råder på, da skal du ha det som min sida. For det er det som er min del for å sannes. Det er det som er det vanlig. Kjent oss på åtta, og så har vi fred på. Kom opp på en vane, til jeg har noe rett opp. Og flere har lånet over en rett. Og så har vi lånet, og så har vi slått alt til en rød. Hva har vi da? Men i tøkast er det råte på Oskar Johansen. Og så er det Martin Olmen. Kommer du å synge om her? Og jeg er på tid, vi kommer til gutta. Det er råte med samme som kjøper sine folk. Det er råte med. Det er Oskar Johansen fra Martin Olmen. Og så har vi Slerud Rettal. Og det er Oliver Nett.